Vært student I en uke. So far, so good. Jeg kom jo da inn på litteratur, film og teater, som I utgangspunktet var andre valget. Men I ettertid så har jeg I grunnen landet på det at det burde vært første valget. Så selv om jeg nesten kunne vært faren til halve klassen, så... Fredag så var det rebusløp. Og det gikk jo ikke så bra. Fadderne helt fantastiske. Så derfor. Anywhere the wind blows doesn't really matter to me. Nå klokka 8:32. Og jeg begynner ikke på skolen før 9:15. Det helt umulig å finne parkeringsplass her etter klokka 9. Nå skal ikke jeg snakke noe mer om parkeringsmulighetene på UiA. Dette var egentlig bare et lite stunt for å få ut en video. Men I dag tok jeg meg rett og slett tid til en liten gåtur og en liten minivlogg. Det var bare at mens jeg var ute og gikk så fikk jeg så grådig lyst på popcorn. Men uansett, takk for titten. Så snakkes vi til uka nå, så kommer det, skal vi på dramakurs. Så... Det kommer nok noen videoer for det.